Ja, hjertelig velkommen tilbake til Pokémon Emerald. I forrige episode så har jeg fanget en Whirlpool, som jeg lurer veldig mye på hvem den skal utvikle seg. Jeg har lest litt om Whirlpools utvikling, og det skulle vise seg at den er basert på personligheten sin. Jeg vet ikke hva personligheten til Whirlpool er, men det får jeg aldri vite. Ja, vi fortsetter videre mot Raspberry City gjennom Petalburg Woods for å møte første gymmen. Jeg må komme meg dit først. Yo there, your Pokemon doing okay? If your Pokemon are weak and want to avoid battles, you should stay out of tall grass. If you take Pokemon to school, you get to be instantly popular. Min kære, når jeg skal bruke Whirlpool, bare du skjønner at jeg har en slags app på mobilen min. Pokélist heter den. Det er en slags app som viser alt informasjon om alle verdens Pokémon fra hele Pokémon-verdenen, altså. Og jeg har lest litt om Whirlpool, at den utvikler seg til enden Silcoon eller Cascoon ved level 7. Det får jeg bare vente og se. Det er ikke så ekte med Tackle, så vi prøver med Poison Sting. Harden. Nei, det er ikke så effektiv. Men den kan jeg bli forgiftet. Så det gir meg en mulighet. Så da bruker jeg Tackle. Etter hvert runde, så mister den Carrier enda mer helse på grunn av forgiftning. Så bom jeg. Må gi Whirlpool en Oranberry. Det er bare sikkert. Jeg valgte inn igjen. Ja, snart ute. Nå er det ute. Level 6! Jeg skal bruke en annen kære, så jeg bruker Mudkip. For la ham kjempe, da. Da bruker vi Water Gun. Jeg tok den ut ganske lett. Level 12! I can't be popular if I lose! Ja, vi får komme og spille. Her har vi gjenstand. Puccina! Se hva Whirlpool kan bruke Poison Sting. Det er ikke så effektiv nå. Oi, den er veldig kraftig. Men jeg tror jeg må nok gi Whirlpool Potion. Så den kan overleve. Thank you.
fant en Aether. Det er en nyttig gjenstand. Da kan man få mer krefter tilbake. Man skal bruke angrep. Trainer tips. Additional HP hit points. HP. I will have power points PP that used to back boost during battle. If Pokemon runs out of PP, it must be taken to a Pokemon Center. Eller bruke Aether. Ja, da jeg utenfor Petalburg Woods. Route 104. I like filling my mouth with seeds, and spinning them out fast. You can have this, so try it out. Use it on Pokemon, you will learn a move for firing seeds repeatedly. Ah, TM09! Jeg tror jeg vet hva han er, det er Bullet Seed. Vi tar en titt. Ja, jeg gikk litt av Bullet Seed. Det er ikke stupid tech. Men det passer ikke til Edden, Redkip eller Wurmple. Så jeg sparer den der. Tilfellet har en gestype. Her har vi Cherry Berries. Jeg tror Cherry Berries har med å kurere paralysering. Så har vi Orn Berries her. Hva har vi her? Pretty Petal Flower Shop. Hello, this is the Pretty Petal Flower Shop, spreading flowers all over the world. Name is Brandon, that's a nice name. Brandon, we like to learn about berries. Berries grow on trees that thrive only in soft, loamy soil. If you take some berries, be sure to plant one in the loamy soil again. A plant berry will soon sprout, growing to plant, flower beautifully and grow berries again. I want to see the whole wide world filled with beautiful flowers. That's my dream. Please help me, Brandon. Plant berries and bring more flowers into the world. Hello! The more attention gives to flowers, the more beautifully they bloom. I like taking flowers. I'm sure of it. You can have this. A Wailer Pill! My berry plants are growing. Water them with a Wailer Pill. Oh, another thing. If you don't pick berries for a while, they drop off on the ground. But they're sprout again. Isn't that awesome? It's like they have the will to live. Yeah, the Wailmer Pale, det er en slags vannkallen som former seg Wailmer. I'm trying to be like my big sister. I'm growing flowers too. Here you go, it's for you. I think you're not one berry. You can plant a berry and grow big, or you can make a pill and hold it. But now they have a machine that mixes up different berries and make candies for Pokemon. Also candy too. Hva har de bak huset da? Ah, en annen gjenstand. Potion! Trainer tips. In the Hoenn region, there are pairs of traders who challenge others for 2-on-2 Pokemon battles called Double Battles. In double battle, the trainer must send out 2 Pokemon, one at the left of the list and the top one. Watch how Pokemon are lined up. Ja, dette helt nytt i da vi kommer til Hoenn-regionen med dobbeltkamper. Bruke 2 Pokemon samtidig. Oh, sure, I accept your challenge. I have a lot of money. Jep, jeg tror ikke det blir noen dobbeltkamp fordi han har en versjon. Han har bare en. Og det er Stixagoon. Vi får ta sjanse med Whirlpool, og se om det blir noe lykke. Nei, ikke så godt. Så god. Jeg får prøve med Poison Sting. Ja, der blir han forgiftet. Nå skal den angripe direkte egentlig. Det kan være Tail Whip. Den, det gjør sånn at motstanderen synker forsvarspoengene.
Full Restore? Nei, men... Åh, er det mulig? Nå er forgiftning også kurert. Nei, vet du hva? Jeg får sende en matcap. For å få kampen unnagjort. Jeg var på level 7! Why could I win? På masse penger han fordi han er så rik. Ja vel! Ok, Wurmple! Du bestemmer selv hvem du vil utvikle seg til! Oi! Det blir en Silken Gitt! Ja, det betyr at den har god personlighet. Og den har lært seg Harden. Ja. Da blir det Silken Gitt! Hør ikke at jeg sa det, jentene. Ja, da er det bare å komme seg videre. Should I, or should I? Okay, sure, I will battle. Tuna 2 Pokemon. Low Ted. Og jeg bruker Silcoon. Low Ted er en liten luring. Det er både gress og vanntype. Hvis jeg ikke tar feil. Jeg bruker Harden, så jeg ikke får så mye skade. Gimpa. Der! Ok, neste er å bruke Shroomish, for da tar jeg Madkip. Hvis Shroomish her ender, hvis jeg bruker direkte angrep, så kan det hende at jeg har blitt paralysert. Ja. Ja, episoden er jo snart slutt, så jeg må gjøre ferdig kampen, så... Jeg må gjøre ferdig. Brukte Absorb for... Det er en ulempe. Så det skal jeg nok klare å slå. Den er kraftig. Ja, godt at Madkip har en Orbrin Berry til overs. Neimen. Ja, jeg får benytte sjansen.
Det er som jeg tror hvis ikke har denne evnen. I shouldn't have battled. Ja, før jeg avslutter så må jeg gi effort til Silcoon for å starte opp for tackle. Sånn, og så må jeg gi medisin til begge to. Ja, for å bruke Warrenberry. Mens Mathkip fortjener en potion. Sånn. Da er det bare å avslutte her, så takk for at du så på denne episoden, så ses vi neste gang. Ha det!